kjent med han da, så, så du må klatre over. Forsiktig nå. Ja, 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 ja. Forsiktig, feil. Ja, sånn ja. Forsiktig. Så hold nå i hvert fall før. Er du klar nå? Ok, og jeg poenget her nå at du må bare stå på meg. Dette her er ikke noe farlig. Ok. Vi skal gjøre dette her, i hvert fall noen av oss etterpå. Hvis du gjør det. Eller, jo har jo sagt at han er jævlig. Han skal ikke kjøre go-kart. Nei, jeg sliter med nakken. Men det er ikke noe tvang her. Du bestemmer selv. Men det er rett og slett, are you a man? Du har nå 30 sekunder fra nå. Bestemmer deg. Får ikke jeg se? Nei. Nei. Stå på meg. Jeg skal hoppe. Du skal bare legge deg frem. Så ferder du utover. Uten bind, med bind på øynene. Ja, for et stykke. Du har 30 sekunder nå. Ja, vi gjør det. Ta tid da. Ja, du må jo bare gjøre det da. Men... Oi, oi, oi. Hold frem til han skal oppe da. Hva faen skulle ha skjedd da, du?